Dette er en introduksjon til det kategoriske imperativ. Det kategoriske imperativ er en sentral idé i etikken til den tyske filosofen Immanuel Kant, som levde fra 1724 til 1804. For å forstå denne ideen så er det nyttig å vite hva ordene kategorisk og imperativ betyr. At en påstand er kategorisk, vil si at den er ubetinget eller absolutt, men gjelder da uten unntak. Så hvis noe er kategorisk, så gjelder det overalt og til enhver tid. Mens et imperativ er et påbud eller en ordre. Ordet betegner den slags ytringer som man gjerne setter et utropstegn etter. Så hvis jeg for eksempel sier «følg med nå», eller «ikke sjekk Facebook i stedet for å se på denne filmen», så er det eksempler på imperativer. Hvis vi så setter de to ordene sammen til kategorisk imperativ, så betegner det altså et påbud som gjelder overalt til enhver tid. Kant mener at et slikt kategorisk imperativ er moralens øverste prinsipp, og han tenker seg at det finnes ett slikt moralsk påbud som alltid gjelder. Samtidig mener han at dette påbudet kan formuleres på ulike måter, og noen av Kants forslag til formuleringer av det kategoriske imperativ er blitt mer berømte enn andre. Og den kanskje mest kjente formuleringen lyder som følger. Du skal handle slik at du også kan ville at maksimen for handlingen din kan gjøres til en allmenn lov. Og dette kan høres komplisert ut, men Kant mener at formuleringen setter ord på en moralsk intuisjon som de fleste av oss bruker ofte. Aller først så kan det være greit å vite at ordet maksime betyr regel. For Kant tenker seg at når vi handler, altså når vi gjør et eller annet, så følger vi alltid en slags regel. Det betyr ikke nødvendigvis at vi sier regelen høyt eller formulerer den for oss selv i tankene våre, men hvis du for eksempel fisker en fisk og så knekker nakken på den, så innebærer handlingene dine at du følger en regel som sier at det er greit å ta livet av fisk. Når Kant da skriver at du skal handle slik at du også kan ville at regelen for handlingen din kan gjøres til en allmenn lov, så betyr det at du bør spørre deg selv om du vil at andre også skal følge regelen som ligger til grunn for det du gjør. Kan du ville at andre handler slik som deg, hvis de var i en tilsvarende situasjon? Er det mulig å ville at regelen som sier at det er greit å ta livet av fisk, også skal gjøres gjeldende for andre? Kant bruker flere eksempler for å vise hvordan det kategoriske imperativ kan brukes i praksis. Og et berømt eksempel er som følger. Jeg mangler penger, og derfor så ønsker jeg å låne penger av en venn av meg. Men jeg vet at jeg faktisk ikke kan klare å betale tilbake pengene. Så derfor så lyver jeg og lover vennen min at jeg skal klare å betale tilbake. Slik Kant tenker, så handler jeg da etter en regel som sier følgende. Når jeg er i pengeknipe, kan jeg gi et falskt løfte for å få låne penger. Og på kort sikt så kan man si at det er gunstig for meg å følge denne regelen, fordi det gjør at jeg får tak i penger som jeg trenger. Men vil jeg at også andre skal følge denne regelen? Nei, som et fornuftig vesen, mener Kant, så kan jeg ikke ville at andre skal følge samme regel som meg. Denne regelen kan ikke gjøres universell og gjeldende for andre. Og for Kant så er ikke hovedpoenget med dette eksempelet at det vil få dårlige konsekvenser om alle begynte å avgi slike falske løfter. Det viktigste for ham er derimot at den regelen jeg følger når jeg gir et slikt falskt løfte, ikke kan gjøres gjeldende for andre uten at jeg vikler meg inn i en form for praktisk selvmotsigelse. For mitt falske løfte ville rett og slett ikke fungert dersom alle andre også avga falske løfter på samme måte. Det vil si at hvis alle andre også fulgte regelen som sier det er greit å gi falske løfter for å låne penger, så ville ingen lenger stole på den typen løfter. Heller ikke vennen min ville vært skånet, og han ville derfor bare avfeid mitt løfte om at jeg kommer til å betale tilbake, fordi han visste at slike løfter rett og slett bare er ljug. Og som et fornuftig vesen kan jeg derfor ikke ville at andre følger en sånn regel. For hvis jeg tenker meg en verden hvor denne regelen ble gjort universell, slik at andre også handlet etter den, så ville ingen lenger oppnå noe som helst med å avgi den typen falske løfter. Og en slik tenkt verden, hvor regelen om at vi bør lyve for å låne penger,
blir gjort universell og gjeldende for andre, så vil det rett og slett bli helt meningsløst å følge regelen, fordi man ikke oppnår noe som helst med å avgi falske løfter, slik regelen sier at man skal gjøre. Dette eksempelet får frem noen sentrale trekk ved Kants etikk. Og særlig viktig er det at det er fornuften som er moralens kilde for Kant. Det er vår plikt å følge fornuften i moralske spørsmål, og vi bør ikke gi etter for tilfeldige innfall eller følelser, og vi bør heller ikke gjøre unntak for oss selv. En god handling for Kant er en handling som er motivert av fornuften, og ikke av egoistiske følelser, slik han tenker. Det er fornuftsprinsipper som forteller hva som er vår moralske plikt, og Kants etikk kalles også gjerne for en pliktetikk, og den skiller seg markant fra det som kalles konsekvensialistiske teorier, slik som utilitarismen. For ifølge Kant er nemlig en handling rett hvis den utføres av plikt, og da er det ikke avgjørende om konsekvensene av handlingen er gode eller dårlige. Et beryktet eksempel på at Kant er villig til å følge denne tanken lenger enn de fleste, den går ut på at du tenker deg en situasjon der du kan redde livet til et annet menneske ved å fortelle en løgn. Slik Kant ser det, har mennesket nemlig en fullkommen plikt til å fortelle sannheten, selv om konsekvensene kan være katastrofale. Så hvis noen var ute etter å ta livet et annet menneske, og så spør de deg hvor er den andre, så vil det være galt av deg å lyve og si at personen er et annet sted enn der han faktisk er, selv om du kan redde personens liv ved å fortelle denne løgnen. Mange konsekvensetikere har derfor ment at dette eksempelet viser at det må være noe galt med Kants etikk. Men de fleste av dagens kantianere vil nok si at Kant overdriver i dette eksempelet, og at det egentlig er mer i tråd med Kants egen teori, å si at plikten til å redde et menneskeliv går foran plikten til å fortelle sannheten i et slikt tilfelle. Uenigheten om hva som er de konkrete, praktiske følgene av Kants etikk i slike bestemte situasjoner, viser at det ikke alltid er så lett å vite hvordan de mer generelle og abstrakte formuleringene av det kategoriske imperativ bør anvendes i praksis. Kritikere av Kants etikk har derfor også hevdet at den blir for abstrakt, og at den er for løsrevet fra konkrete situasjoner, for eksempel i dagliglivet, blant familie og venner og i samfunnet for øvrig. Og kritikere har hevdet at hans fornuftsprinsipper blir for adskilt fra følelseslivet, slik at Kant dermed har vanskelig for å forklare hva som egentlig motiverer oss mennesker til å handle moralsk. Men forsvarere av Kant vil derimot hevde at Kants formalisme og abstraksjon er en styrke, fordi det hindrer at etikken hans blir for styrt av tilfeldige tradisjoner og sedvaner som hører til på et bestemt sted eller i en bestemt tidsepoke. Og de som forsvarer Kant hevder også at det hindrer at mennesker forveksler handlinger som er basert på tilfeldige følelser og impulser med moralske handlinger. For virkelig gode moralske handlinger er alltid basert på fornuften, mener Kant. Takk for oppmerksomheten.